Den her, så det igjen viktig at du har foten hit. Så du har mulighet til innspill her, eller videre spille her. Ja. Fint. Bra. Ja, det greit. Men nå vi litt ut I øvelsen igjen. Ikke sant? Hva det første vi skal gjøre? Ja, hvis du sender ballen til meg. Hva det første dere på midten skulle gjøre? Ja, vi må gjøre et hardt pådrag hit. Nå kan vi også søke innspillet, men vi vil gi dem tid til å få løfta. Ikke sant? For nå kommer vi hit, og så spiller vi ball. Så hvis dere forsvar, så hadde jeg bare flyttet rett over. Ikke sant? For det ikke noe innspill her, eller truing på mål. Og du kan bare ta imot den som kommer rundt. Ikke sant? Så vi må holde pådraget her, søke innspillet. Du må få løfta, og så vurdere. Hva det der? Fint, bra! Bra skyting! Veldig, veldig fin med satsningen. Over en, over! Bra. Fint! Perfekt. Veldig, veldig bra. Takk. Tempo skift, og du holder igjen. Og du går rett på. Veldig bra. Fint. Bra timing på den. Skal du ha litt? Det greit. Skal du få litt drikke? Bra. Bra! Fint spill. Vi kan ta litt å drikke. Da sier vi fra da. Jeg synes jo dere som satser på sidebekkene nå ekstremt gode til å gå inn med skikkelig troverdig trussel. Hvor mye koster det? Hvordan kjennes det I beina? Greit, den sånn. Greit og tungt. Ja. Ja, men jeg synes dere veldig, veldig gode til å ha troverdige satsninger, og jeg ser at dere jobber som faen for å komme I ny posisjon. Og det I hvert fall en av de tingene som jeg kanskje skulle ønske at jeg hadde trent mye mer på, som jeg ser at den moderne håndballen har veldig bruk for, det jo det å være flink til å ha trussel på, men å være veldig, veldig rask tilbake, og komme I ny posisjon, og ikke bare gjøre det en eller to eller tre ganger, men orke å gjøre det gjennom en hel kamp. Og når vi for eksempel møter offensivt forsvar, så ikke det noe vi trener voldsomt mye på I norsk serie I hvert fall. Det ikke så mange lag som ligger offensivt, men det jo noe av det vi tenker at vi har lyst til å være med å utvikle, det jo spillere som liker det når de får offensivt forsvar mot seg. Og kjenner seg trygge fordi de da har trent mye på akkurat det vi holder på med nå. Men det krever ganske mye kondisjon, og det krever mye kraft av beina. Men jeg synes dere helt rå, ja. Bra, veldig bra innsats.
sabla gode satsninger. Klare? Ja. Mm. Ja. Ja. Ja, spesielt når du veldig langt foran her. Og så, ja. Det liksom det når du stuper det å få nok kraft, og samtidig kunne slippe der og komme ut igjen. Jobber dere mye med sånne satsninger i trening som vanligvis? Nå, jeg synes det har vært mye. Mye det. Samme, vi trenger en linjespiller. Ble nevnt her, og det det flere som nevnt, spesielt på sidebekkene, så det ganske tungt etter hvert når dere skal hele tiden jobbe med temposkifter. Kjenner det sikkert litt etter hvert. Og litt som ble nevnt her, det at man ofte kommer i så stor fart her, at man så frem på, og så når man lander liksom litt for langt inn, og så skal du rekke ut igjen i ny posisjon. Så det det å finne den avstanden, fortsatt være troverdig her og kunne skyte, og klare å slippe inn, slippe videre begge veier, at du har alle de valgene, og samtidig kunne, ikke sant? Nå begynner vi å kreve veldig mye. Og så, hva var det jeg skulle si nå? Jo, begynner å kreve veldig mye her, og så samtidig klarer å komme ut igjen. Og det det som gjør at dere har mye bedre tid, ikke sant? Spesielt dere som midtspillere, sånn at de rekker å komme i denne posisjonen her. At dere klarer å holde igjen, klarer å søke, holde på treerne lengst mulig, sånn at de klarer å komme i ny posisjon. Mm. Nå legger vi på, så nå kan dere få skyte også. Så nå skal vi hele tiden søke det, så nå skal vi alltid prøve å komme i en posisjon hvor vi kjenner at vi har muligheten her, skudd, innspill, på første, kommer rundt, skudd, innspill, videre spill, kommer over, søke, skudd, innspill. Så forhåpentligvis blir det litt lettere nå å klare å kjenne at vi i posisjon her. Så kommer vi for langt over hit, så har vi plutselig tatt bort skudd. Kommer vi hit, så har vi kanskje mulighet til skudd innspill. Ja. Kommer over. Har du mulighet til å skyte der? Kanskje? Ja. Hvordan kunne du fått litt bedre sjans? Bra! Kunne du fått en bedre sjans? Litt mer på mål. Bra spill. Bra. Bra. Ja, fint. Ser du skuddmulighet først? Ja. Ja, men pass på hvis du ser skuddmulighet først, så det litt lettere å legge ned på. Ja. Nå går du inn her. Så du går inn der, så da tar du bort skudd eller videre spill. Bra. Stående. Herlig. Bra. Herlig. Bra skyting.